Neste deltaker, Pål Brattås. Gjerne en applaus. Kommer fra Flesberg, men bor på Hamar. Han skal spille først en vals han har komponert selv, som han har kallet Monica. Tror jeg vet hvorfor. Og så som lek nummer to, så han heter Herleik. Og så lurer jeg på, er det skrevet feil eller skrevet skoler? Er det Kjærleik? Nei, Kjærleik, det var nummer en. Nummer to, det er Herleik, og det er han komponerte opp om Steinar Odde. Og det er om tilgjengen av en som heter Herleik Stufstad, en sjøfløtespillmann fra Numedal. Og lykke til! Thank you.